Ja, velkommen til Bitcoin-kurset, Maria Berg Reinersen. Kjekt at du hadde anledning til å stille opp. Jeg har jo prøvd å få tak i deg flere ganger før. Tidligst i 2018, òg i forbindelse med Bitcoin-kurs. Og så prøvde jeg igjen i 2019. Gikk heller ikke. Men endelig, så Endelig. går det. Endelig, du lykkes da. Ja, vi skal jo snakke om først og fremst om Keynes i dag. Men først må vi jo snakke litt om deg, så du må jo introdusere deg for studentene og de som ellers vil høre på dette etterpå. Så hvem er du? Ja, hvem er jeg? Hei. Takk for at jeg får komme. Det at jeg ikke har kommet før, handler i hvert fall ikke om at jeg ikke er interessert i å være med på dette kurset. Jeg skulle bare vente til bitcoin-kursen hadde lagt seg. Perfekt. Litt høyere nivå. Nei, men jeg er samfunnsøkonom fra Universitetet i Oslo. Jeg er til daglig journalist i Morgenbladet, der jeg har en sånn arbeidstittel med å skrive om økonomi for folk som ikke egentlig er interessert i økonomi. Det hender jeg skriver om økonomi for de som er interessert i økonomi også. Og det har blitt totalt fire bøker, og jeg er ute med den siste nå i høst. Det er for første gang jeg skriver liksom litt mer direkte mot, hva skal jeg si, akademia og studentmarkedet med denne boka. I Cappelen Damms klassikerserie. Den heter John Maynard Keynes, De politiske konsekvensene, er en sånn kort biografi om Keynes, der hvert kapittel tar utgangspunkt i én tekst av Keynes og prøver å presentere hva liksom konteksten denne teksten ble til i, hva har den å si oss, og hva kan være relevant i denne teksten i dag. Så der går jeg gjennom alt fra Keynes sitt storverk, General Theory, til et essay han skrev om den store fysikeren Isaac Newton sitt forsøk på å lage gull. Ja, det er jo det essayet kan vi jo anbefale. Newton, the man, har et essay, og det er jo en artig historie. Og det er jo interessant at Keynes interessert i litt obskure ting. Men en annen, Newton er jo fascinerende. Jeg husker ikke vi bruker mye tid på han, da, men han var jo overbevist kristen. Samtidig som han var jo en av våre største naturvitere. Men han satte seg for å regne tilbake på vitenskapelig måte jordens tilblivelse, verdens tilblivelse, og han regna det ut helt nøyaktig. Jeg tror han bomma på noen. Det var jo snakk om 7000 år eller noe, sant? Men han beviste jo at dette var rett, da. Så, en merkelig fyr. Nei, det er jo noe av det som jeg synes er, som jeg tror, som åpenbart fascinerer Keynes med Newton. Det er jo det at han befinner seg i en sånn verden hvor han både jobber og undersøker fysikkens lover, da, men bruker mye av sin sånn samme logikk og resonnementer til å studere det som Keynes omtaler som sånn ren magi, ikke sant? Spørsmål da om når Newton skal lage gull, så går han til sånne engelske 1600-tallsalkymister og prøver å replikere deres eksperimenter. Så det er jo en sånn sted Keynes går da, for egentlig å undersøke på en måte grensene for vitenskapen. Ja, ikke ulikt Keynes sjøl. I boka di, som du sa, så tar du utgangspunkt i ulike bøker. Altså beskriver bøkene og Keynes så da, og de politiske kontekstene bøkene var skrevet i. Det blir både en slags biografi, men det blir mer en omtale av verket sett i forhold til situasjonen de var skrevet i. Men han plukka jo opp likt og ulikt, nesten som en slags økonomiens Askeladd på veien sin. Så han var litt kanskje inspirert av Newton på den måten. Ja, og jeg tror det der Keynes kjenner seg veldig igjen i Newton, er nok det at han opplever at begge de to syns at liksom det viktigste i liksom det vitenskapelige, det er på en måte den logikken, da. Resonnementet ut fra noen premisser som du liksom kan stole på. Så Keynes som økonom er jo mye mer egentlig en kreativ teoriutvikler. Enn han er en, altså i dag så kan man snakke om det som heter, ikke sant, measurement without theory, hvor du kjører en masse regresjoner, putter en masse tall inn i en maskin, og så kommer det ut noen sammenhenger, ikke sant, som viser det at eldre mannlige fastleger f.eks. sykmelder lettere enn yngre kvinnelige fastleger. Og så kan man liksom prøve å lage en teori etterpå, hvorfor er det sånn.
mens Keynes var nok mer der at han startet med liksom noen ting som ble observert der ute i verden, og så laget han teorier og historier om hvordan dette kunne henge sammen, og så er liksom og så bruker han bruker jo ikke statistikken på den måten til å verifisere teorien sin. Det handler jo også litt om at han skriver i en tid hvor statistikken er mye mer hva skal jeg si, hullete enn den er i dag da. For eksempel hele hyperinflasjonen i Tyskland etter første verdenskrig, som vi sikkert skal komme tilbake til i bitcoin sammenheng, den foregår jo uten at Tyskland på det tidspunktet har noen prisindeks. Så den blir ikke målt i sanntid. Det er målingen og statistikken kommer her etterpå. Ja, det er jo fascinerende. Det blir jo for bitcoin hold, og i løpet av samtalen sier jeg fra Bitcoin-holder, Bitcoin-entusiaster, så det jo mer slik hardcore Bitcoin-følgere. Og da, en ting som blir trekt frem er at Keynes hadde jo ikke økonomiutdannelse. Så en slags, han var jo ingen ekte økonom. Han hadde et kurs. Ja. Nei, altså han, det jo ikke helt riktig, for han studerer jo, han begynner med at han studerer matematikk. Og så ønsker han å studere filosofi og det som er liksom doktorgraden hans da, eller hva du skal kalle det i de har ikke doktorgrad på Cambridge der Keynes studerer, de har en sånn egen Cambridge-grad og denne Cambridge-graden hans, den handler da om sannsynlighetsregning som på det tidspunktet på en måte egentlig er et matematisk og for så vidt også da et økonomisk tema men Keynes ønsker da å trekke liksom diskusjonen av da probability som han kaller det tilbake igjen til logikken og frigjør det litt fra ligningene og frigjør det fra tallene og budskapet hans er jo det at det går an å tenke fornuftig og stringent og logisk om fremtiden selv om man studerer fenomener der man ikke kan gi liksom alle de mulige utfallene en viss sannsynlighet noe som på en måte er interessant da, senere blir jo disse tankene tatt opp igjen av for eksempel han som sentralbanksjef i England i kjølvannet av finanskrisen, Mervyn King, som da skriver en stor bok om radikal usikkerhet, som egentlig bruker mye av det samme sånn resonemanget til Keynes, at liksom alt for sånn grunnig sannsynlighetsregning, det kan fort liksom villede oss til at vi har bedre kontroll da, på fremtiden enn det vi egentlig har. Og plass i ligningen. Det vil vel er ofte sånn. Kan det være en sånn overskrift for et mye av Keynes sitt arbeid, egentlig? Ja. Det fremstår jo kanskje så et paradoks at Keynes med bakgrunn i matematikk og statistikk likevel var mer kallet verbal. Altså, han brukte ikke mye matematikk i verket sine. Ja, altså, jeg har ikke lest verken General Theory eller Han bruker mye algebra, sånn som i den her Twitter som probability, så bruker han algebra. Han er nok en økonom som han er på en måte en god matematiker, og han har jo en eksamen i økonomi da, faktisk. Mm. Om han ikke har utdanning, han skal tas opp i byråkratiet, så må han passere en eksamen i masse sånne civil service ting, og da er han litt fortvilet, for det han gjør det dårligste i er økonomi, som faktisk er det faget han har studert. men han er, dette er ganske sånn, genuint, dette er tilsiktet, dette handler ikke om at Keynes ikke får til matematikk, han gjør en masse sånn back of the envelope regnestykker i forbindelse med at han skal, for eksempel skal kritisere fredsavtalen i Versailles, men det handler om igjen det at han mener, som han skriver i General Theory da, at i 1936, at det er ikke at når vi lager sånne systemer med ligninger, så er det lett å tro at vi har fanget hele verden, men vi må alltid gjøre en rekke sånne forenklinger. Og når vi heller på en måte resonerer med ord som vi alle forstår, så er det også mye lettere å huske de forenklingene man har gjort. Og så kan man gå tilbake etterpå og undersøke forbeholdene ett for ett, og se om noen av disse forbeholdene på en måte endrer den opprinnelige konklusjonen. Da. Hvis vi skal overføre det til forskningsartikler i dag, så vil jo da kanskje gjerne tenke på dette liksom, kapittel 4 eller 5 i en typisk artikkel, ikke sant? Der du undersøker liksom robustiteten i konklusjonene dine ved å si at hva om vi endrer de og de forutsetningene, hva om vi bruker et annet datasett, hva får vi da? Noe av kritikken mot dagens økonomifag kaller det mainstream økonomi, så du
har utdanning i, er jo det som blir kallet modellfetisjisme, altså at det blir for mye modeller, og altså at økonomene prøver å strebe etter den naturvitenskapelige metoden, sant? Mm. Altså at fysikken er på en måte det ypperste og på en måte målet for faget, og så er det vel et samfunnsfag på linje med andre samfunnsfag. Ja. Og det tror jeg er helt viktig, det tror jeg på en måte er en grunn. Jeg tenker at det også er en grunn til at Keynes faktisk går inn i, synes at Newton er interessant da, fordi at han også befinner seg i et fag, ikke sant, hvor på en måte grensene på hva som er vitenskapelig hele tiden må forhandles, ikke sant, hva, økonomifaget er ikke naturvitenskap. Vi kan lage oss modeller. Så er det jo litt så samme, ikke sant, hvis du tenker klimavitenskap da. Klima, jeg synes at det, på mange måter så ligner jo de her svære værmodellene man lager over jorden, hvor man prøver å forutse liksom, konsekvensene av temperaturøkningen, ikke sant? Og de ligner veldig mye på de der store samfunnsøkonomiske modellene, ikke sant? Begge steder er man nødt til å gjøre forenklinger. Man kan liksom ikke ta med været både på Oppdal og på Støren, ikke sant? Man må lage en rute for liksom, hele Trøndelag, kanskje. Og da gjør man noen forenklinger, og så tenker jeg da at det gjelder liksom i økonomifag, og så er det ikke så farlig med de forenklingene. Det som er veldig farlig er at man ikke husker på de forenklingene etterpå. Ja, ja. Men den samme kritikken kan jo egentlig føres mot klimaforskningen, at den er ekstremt teknisk og naturvitenskapelig. Han er ekstremt preget av fysikk, altså i form av meteorologi, og kanskje for lite både økonomi, forbrukskritikk, inntektsspesielle, altså det er så mange ting som egentlig bør inn i den diskusjonen, så kanskje forsvinner i disse her ganske, ja, mye, altså det her IPCC-data som blir publisert der. Ja, det handler jo litt om hvilke da. Det liksom, er det rapport 1, ikke sant? Hovedrapport 1 er naturvitenskapelig grunnlaget, og så kommer du liksom, så kommer jo gjerne politikken da, liksom delrapport 3. Det kan jo være en fordel her, ikke sant, i å skille også, sånn at man ikke blander liksom naturvitenskap og politikk, men den ender jo da litt til det samme som Keynes peker på, ikke sant, en enormt sånn komplekse systemer, hvor det er ganske viktig da, hele veien å skjønne liksom, hva er forutsetningene her? Ja, den blandingen av økonomi og politikk, det var jeg på en økonom på Kåkonomics som mente at økonomiutdanningen burde døpes om til politisk økonomi. Og det er klart at det er mye politikk i samfunnsøkonomi på mange måter, men igjen da, at kritikken for bitcoin-miljøet, nå forenkler jeg voldsomt, det er jo at du må skille skarpt, du må ikke blande politikk og økonomi, da går det gale. Men Keynes, han, ja, jeg vet ikke, han smiler, for Keynes er jo på en måte akkurat på det motsatte. Ja, ja. Og dagens, du kan si, en av trendene i dagens økonomidebatt, hvis du tenker på den, er vel italiensk økonom som har fått mye oppmerksomhet. Så da går det ganske langt i å blande inn politikk og økonomi, altså at staten skal engasjere seg enda mer i styringen av Mariana Mazzucato. Ja. Jeg skriver jo litt om henne i boka, går jo også opp litt, forsøker å gå opp litt grensene mellom henne og Keynes, for både Mazzucato og Keynes tar jo til ordet for ja, begge vil jo møte kriser, for eksempel med liksom store statlige investeringer for å få økonomien i gang igjen. Og så er jo forskjellen litt på en måte hvor langt de vil gå. Der Keynes sier at ja, det er en fordel at disse investeringene er samfunnsøkonomisk lønnsomme. Det er bra hvis vi bruker krisen til å bygge veier og til å bygge kulturhus da, og andre ting han mener er godt for samfunnet. Men for øvrig så ville man liksom fått mye av den samme effekten på økonomien, man ville fått den i gang igjen, hvis man på helt sånn meningsløse investeringer også, da nevner han jo da kriger og pyramidebygging som sånne typiske meningsløse investeringer som bidrar til å få hjulene i gang igjen da, og
å få ned arbeidsledigheten og alt I alt liksom ikke det gode. For Masakato så på en måte hva slags investeringer du gjør helt avgjørende. For hennes idé jo det at du da kan sende liksom økonomien inn i et bedre spor, sende teknologiutviklingen inn I et bedre spor, ved at staten da velger ut liksom noen rettende setter en slags kurs da for den teknologiske utviklingen ved å velge seg og prioritere ulike investeringsprogrammer. Hennes sånn kroneksempel på dette jo da månelandingen til John F. Kennedy, som mobiliserer amerikansk næringsliv til å utvikle en masse sånn ny teknologi for å sende mennesker til månen, som også har sånn positive sånn spillover-effekter da, på jorden etterpå, men som da jeg mener at jeg må tenke litt på samme måten da, når det gjelder det grønne skiftet. Så der hun der, og der går hun mye lenger enn Keynes, som mener at man egentlig godt da kan over, altså I hvert fall I general theory, så skriver han jo det på slutten, at man, den del, altså det staten skal bekymre seg for, det de 10% som arbeidsledige, de ressursene som ikke blir brukt, og være opptatt av å få dem I bruk, men hva liksom, hvordan de 90% som sysselsatt jobber, det kan man godt overlate til markedet. Det mener han til og med vil være et gode for samfunnet, fordi det da kan, fordi vi gjennom å utøve, da, som han snakket om frihet I markedet, da, så øver vi også opp liksom vår kjærlighet til mangfold og vår kjærlighet til å utøve valg da, og vår evne til å ta valg, og det godt for demokratiet da, og godt for å bevare liksom, de liberale frihetene som egentlig, så hvis man skal forstå Keynes, så må man liksom, alltid tenke på hva det egentlig han opptatt av. Det er jo ikke å bygge en stor stat, det jo å bevare liksom, det liberale demokratiet og de frihetene som det skal være noe om da, for enkeltmennesket. Mm. Mm. Ja, så han var ikke, han ville ikke at staten skulle nødvendigvis blande seg inn I næringspolitikk og staka ut næringspolitisk kurs. Tvert imot, så lenge juli gikk rundt og alt var greit, så var det bedre at markedet bestemte den retningen. På den andre siden så vi jo ikke helt sikre på hva han ville tenkt, for eksempel I møte med det grønne skiftet da, eller den typen sånn stor teknologisk overgang, for det har jo han, det står jo ikke han oppe I sin samtid. Og det som jeg tenker liksom, det jeg opplever et av mine sånn fundene mine I denne boka her, da, det jeg sikkert sagt før, men det noe av det jeg liksom stresser hele veien, det jo det at Keynes han møter jo hele tiden nye utfordringer ved å utvikle ny teori. Og det også noe av det som gjør at det frustrerende da, for alle som skal liksom si hva mente Keynes, hva ville Keynes gjort, at det varierer litt om du spør Keynes I 1929 eller 1933 eller 1936 for eksempel. Ja, det er jo viktig. Han var stadig I bevegelse, sant? Han var på den måten virker han lite fastlåst da, og I noen bøker, Treatise on Money, så klager han jo selv over at det ble alt for ufokusert, at det ble, jeg fikk ikke til noe, fordi han var, gikk I alle, fremad I alle retninger omtrent. Jeg har endret synspunkt for mye underveis, men at dette kan være en sånn god kunst, altså han sier jo at boka rett og slett kunstnerisk mislykka, da. Ja. Fordi den så på springende. Det grønne skiftet jo, altså, men tilbake til klimautfordringen da, og da I lys av Keynes sin økonomiske politikk. Altså, den kviler vel, hvis vi gjør en grov antagelse og sier at dagens økonomiske politikk keynesiansk, altså I hovedtrekk inspirert av Keynes. Til grunn så ligger jo et gjeldsdrevet forbrukssamfunn. Det jo på en måte dagens modell. Og jeg tenker, et viktig spørsmål da svaret på morgendagens problem? Altså, da svaret på klimaproblemet? Kan vi fortsette den? Og Keynes sin medisin I nedgangstiden jo også å få opp forbruket. Og så kan du jo si at, altså hans medisin I nedgangstiden jo egentlig det at du skal fylle det gapet mellom på en måte, altså det gapet som etterlattes da mellom det forbruket, vi står for, ikke sant, du tjener penger, du bruker noe av det, og så sparer du noe av det. Og den sparingen da, den skal liksom bli til, den må, hvis ting skal gå rundt, så må den tilsvarende mengde av det du sparer, det må investeres av andre steder I økonomien, og så utfordringen det da,
og liksom de klassiske økonomene da, som Keynes angriper, I hvert fall I hans fremstilling her, så lider de av den der store på en måte, mangel at de tenker det at sparinger blir automatisk til investeringer. Alt du sparer, det blir automatisk investert av noen andre, ikke sant? Og det på en måte litt sånn der, liksom, for deg privat, at de pengene du ikke bruker, de investerer du, og kan du si at du setter dem I banken, ikke sant? Og så får de en rente, eller du investerer dem I aksjemarkedet. Og så sier Keynes at for økonomien som helhet, så det ingenting som sikrer det at det noe sånn likevekt mellom at det folk ønsker å spare og det folk ønsker å investere. Og her det da staten må gå inn, da, sier han I nedgangstid, og fylle det gapet mellom sparing og investeringer med egne da, investeringer, fortrinnsvis. Men du har jo helt rett at in the end, da, så skal jo disse investeringene nettopp da, sette I gang da, gi folk penger, ikke sant? Så det lønn, penger, så de kan forbruke... Ja. De kan øke sitt eget forbruk og gi med næringslivet da, tro på at ikke sant, næringslivet tror på at her kommer det inntekter det blir etterspørsel I fremtiden, så at næringslivet ønsker å investere mer og sånn få I gang I private investeringer, nå skal man spørre dette da, for da tilbake igjen til spørsmålet ditt, ikke sant, dette for jeg aksepterer ikke helt det gjeldsdrevet for det Keynes sier jo det at I dårlige tider så skal staten ta opp lån for å fylle dette liksom, gapet Men I gode tider så skal jo da staten trekke seg tilbake, ikke sant? Da skal du akkurat som handlingsregelen for bruk av oljepenger egentlig sier, så skal man bruke mindre offentlige penger I gode tider. Da tar private investeringer, ikke sant? Og privat forbruk mer plass I økonomien. Nei, det kanskje litt det kanskje litt urettferdig mot Keynes og så kan du si det at han at på et sånt internasjonalt plan da så han på en måte opptatt av det, ikke sant? Igjen så han opptatt av balanse når han utvikler Verdensbanken og pengefondet så vil han si det at du der han grunnen så til at Keynes oppleves veldig sånn liksom gjeldens talsmann, ikke sant? Det jo det at han enkelte ganger sier at for at vi skal kunne gå videre nå, så må vi faktisk etter I gjeld. For eksempel I Tyskland etter Første verdenskrig, så sier han at her må man liksom etter I en del av den krigsgjelden man har satt opp. Det eneste måten å få dette landet til å kunne gå videre med en fornuftig økonomi på. Når han da lager sitt utkast da, til det som skal bli Verdensbanken og pengefondet, så opererer han med det han kaller en internasjonal clearing union, og der vil han ikke... Der han liksom opptatt av det at I motsetning, ikke sant, I pengefondet internasjonale pengefondet så legger du bare begrensninger på de landene som nødt til å, som har underskudd havner I gjeldskrise, nødt til å låne penger de kan få en masse sånn krav rettet mot seg hvordan de må omstrukturere økonomien Keynes sier at man må også se på de landene som kjører med systematisk overskudd, hvordan de nødt til å endre sin økonomi sånn at de bidrar til balanse I verdensøkonomien da, ikke sant? De nødt til for eksempel å øke valutakursen sin, sånn at varene deres blir litt mindre attraktive på det internasjonale markedet, så du gir andre land bedre konkurranseevne, ikke sant? De nødt til å øke forbruket sitt, sånn at de også kan importere mer fra andre land. Så det nok derfor han liksom oppfattes som en sånn gjeldstalsmann, da, for han ofte I de enkelte liksom, konteksten tar da liksom underskuddslandenes i forsvar, men jeg tenker det at det ikke... Det betyr ikke nødvendigvis det at han da en kar som sier at en sånn gjeldsfinansiert boligboble da, liksom måten å drive økonomien videre på. Nei, det var jo, da du sier da, det var jo ganske tydelig da Hellas, da problemet I Hellas kom for en dag, de hadde vel vært der I stunden, sant? Men I kjølvatten og finanskriser da, og måten særlig Tyskland... stod beinhardt på at det var kun Hellas som måtte ja, de måtte ta medisin og ingen andre skulle måtte gjøre noe for egen del, sant? Det ble jo så tydelig der ja, hvor kjeft det kan bli da, men jeg oppfattet jo som du skriver at det var vel ikke det som var Keynes sin modell Det var det jo absolutt ikke. Han var vel skuffet over på en måte, den politiske dreiningen, eller han så vel at amerikanerne fikk for stor makt over IMF og Verdensbanken, og brukte altså politiske verktøy. Han var skuffet, først veldig skuffet, og så typisk Keynes da, så var han liksom prøvde han å se det positive videre og si at jo, men kanskje dette gjør at kanskje dette prisen vi må betale for å få amerikanske penger
ut i verden til gjenreisningen av Europa. Men Hellas og Tyskland her jo også i bitcoin sammenheng et artig eksempel da, fordi at en av grunnene til at det blir så vanskelig her, det jo nettopp det at de lever i det som en sånn de facto gullstandard, ikke sant? De har både Hellas og Tyskland har euro, så de har ikke noen mulighet til å justere pengeverdien seg imellom, ikke sant? For å få altså hvis dette hadde skjedd, altså på samme tid, litt etter at Hellas opplevde alle sine problemer, så opplevde jo Norge en krise da, som startet egentlig med et fall i oljeprisen. Og det som skjedde da var jo at ganske raskt så ble den norske kronen falt den 25% i verdi mot de valutaene vi liker å sammenligne oss med, som euro og dollar. Og da ble jo også norske varer tilsvarende billigere på det internasjonale markedet, så resten av konkurranseutsatte sektoren i Norge da, laksen vår for eksempel, fikk jo en skikkelig drahjelp her, ikke sant? Hellas, de fikk ikke den drahjelpen, for de var jo låst i... De hadde øvd opp, tyskerne hadde øvd opp, ikke sant? Og den eneste måten Hellas kunne gjøre sine varer mer attraktive på markedet var jo rett og slett den tunge, tunge veien at produksjonskostnadene, altså lønninger og priser innad i landene måtte falle. Så det er det... Man skal ikke liksom gå sånn... Ja, jeg ser mange gode argumenter for bitcoin i ulike sammenhenger også, men jeg tenker at dette nok et eksempel på liksom det... Ja, det er et godt eksempel. For fordi... folk som Keynes da, ønsket ja. Muligheten til å kunne gjøre justeringer i verdiene på valuta i land imellom. Mm. Ja. Nei, det klart at mange i bitcoin-leiren svermer nok for guldstandarden og en fast en valuta du rett og slett ikke kan manipulere på den måten som du nevner. Og det klart det har sine sider, og Hellas, Tyskland, altså hele euroområdet jo et interessant eksempel. Så det en slags teknisk guldstandard, da de er bundne sammen. Innan det funker sånn, det jo det. Og det har de jo gjort jo lenge, også på mange måter mellom USA og Kina. Fordi at Kina hadde rett og slett knyttet, ikke sant, sin valuta til dollaren. Så de fulgte dollaren opp og ned. Mm. Og igjen da, så kunne ikke USA gjøre de justeringene. Så kan man jo diskutere om det alltid en fordel å kunne gjøre disse investeringene. Jeg tror ikke det at Hellas ut av euroen. Det er ikke sånn at det ville løse alle problemene for Hellas. Vi ser for eksempel Argentina, ikke sant? Det ville jo kanskje gjort det enda vanskeligere for Hellas å få låne på det internasjonale markedet, for eksempel. Hvis de skulle låne drakmer, ikke sant? Så de ville jo kanskje da endt opp med å ha sittet igjen med svære dollarlån, da, som ble mer og mer verdt ettersom deres valuta falt i verdi, ikke sant? Så, ja. så dette er ikke, det er liksom ikke opplagt at det å ha en valutakurs som kan svinge fritt er en fordel heller. Og hva ville Keynes gjort her? Jo, da ville jo han da sagt at nei, men derfor så må vi ha en internasjonal institusjon da, som binder valutakursene sammen i et fast forhold, og så må liksom muligheten til å skrive opp eller ned valuta, den må da baseres på, ikke sant, noen faste regler, og det skjønner da som en sånn gruppe liksom guvernører utøver. Så det er jo en ekstrem politisering av pengene, og det handler nok om det at Keynes da betrakter liksom penger, ikke sant, ikke som en sånn, altså, det som er interessant her jo liksom, hva hører inne i liksom det offentlige, ikke sant? Det sånn felles demokratiske liksom. Hva skal vi ha rett til å bestemme over der? Hva skal vi ikke ha rett til å bestemme over? For Keynes, det er penger akkurat som finanspolitikk, altså statsbudsjett og skatt og sånt. Det er noe som helt liksom åpenbart hører hjemme i denne offentlige sfæren som noe vi kollektivt skal bestemme over. Og som da man til og med kan gi til seg handlefrihet over til da, internasjonale organisasjoner. Men på en måte ekteskapet, eller liksom sexlivet ditt, det er noe som absolutt ikke hører hjemme i den offentlige sfæren. så det er ting man, ikke sant, dette det er liksom stedet man ikke vil regulere. Så, og dette er jo liksom en dragkamp da, alltid i staten, ikke sant? Skal man regulere seksualiteten, skal man regulere pengene, skal man regulere skatter, skal man regulere utslipp, ikke sant? Hva hører hjemme og hva hører ikke hjemme her da? Ja, det er jo stadig pågående politiske diskusjoner, og der er det jo forskjell på partiet. Det er klart at igjen da, i bitcoin-land, så er det jo, så vil en jo separere penger, valuta, fra
noe som politikere kan, kan tukle med, for å bruke det språket. Og sentralbanken jo på en måte en av fiendene. Nå bruker jeg litt sikkert for enkle språk, sant? Men, men sentralbanken jo... altså bitcoin kanskje først og fremst et angrepp på sentralbanken, fordi ja, du trenger ikke noen sentralbank når du har bitcoin, altså igjen da. Ganske forenklet. En ting, altså det mange ting jeg har notert som gjerne skulle, men du nevnte det her med høy og låg tidspreferanse, så det interessant, og det slik intuitivt litt fort å misforstå de begrepene, men altså høy tidspreferanse betyr at du bryr deg ikke så mye om fremtiden, du mer opptatt av dagens forbruk, og ja, og Keynes var vel typisk da en med høy tidspreferanse, og bitcoin, i bitcoinland så vil det være låg tidspreferanse som er dominerende. Ja, igjen så tenker jeg at at den fremstillingen av Keynes da, som en mann med en veldig sånn preferanse for her og nå, ikke sant, det om det riktig eller ikke, det faktisk en grunn til at det utrolig viktig å lese Keynes i kontekst. Da. Dette liksom motivasjonen min for å lese Keynes i kontekst, det, nettopp for å kunne ha et fornuftig svar på sånne ting som du sier nå. Ikke fordi jeg nødvendigvis skal forsvare han, ikke sant? Men fordi du skal forstå hva var det egentlig han sa, hva var det egentlig han mente. Fordi du kan si at en grunn til at Keynes knyttes til dette med å ha en veldig sånn preferanse for sette her og nå veldig høyt, det hans mest berømte sitat, ikke sant? Han sier det at in the long run we're all dead. Og hva mener han med det? Dette jo et helt konkret, ikke sant, retorisk poeng fra Keynes, som var veldig sånn sterk og skitten, egentlig, retoriker mot sine motstandere, i en bok han skriver på 1920-tallet, hvor han kritiserer det som er liksom datidens da, stort sånn politiske debatt, er jo gullstandard eller ikke gullstandard, så kritiserer han da de som mener det at, nei, men, for å vende tilbake til guldstandarden, altså få britiske pund da, og norske kroner og så videre, få dem tilbake til samme verdi som de hadde før Første verdenskrig, så er jo da rett og slett prisene og lønningene at du faller i verdi. Og det introduserer da, ikke sant, en nedgangstid i økonomien også, og så kan man si at ja, men det er verdre for at i det lange løpet, så vil den da komme til en likevekt som er like bra. Og på dette tidspunktet så godtar Keynes det resonemanget. Han godtar det at liksom in the long run så vil en sånn politikk med fallende pris og sånt, den vil ikke ha noe effekt på hva som er den langsiktige likevekten. Vi vil komme samme sted, og det vil bli liksom like bra, men det vil være dårlig. Og så sier han det at det er, og da kritiserer han, og da sier han det at dette har så store kostnader her og nå, og i det lange løp så er vi døde, så da vi har ikke noe glede av det. Men hvis du ser på Keynes både før og særlig etter det general theory, så er argumentet hans for for eksempel motkonjunkturpolitikk, eller for å ettergi for motkonjunkturpolitikk på 1930-tallet, da, at staten skal ta opp lån og sette i gang investeringer og forbruk, og for at de skal ettergi krigshjelp til Tyskland tidlig på 1920-tallet, det er ikke bare det at å ikke gjøre det vil ha dårlige konsekvenser her og nå, da, som høy arbeidsledighet og økonomisk misere i Tyskland, det er det at det også vil sette økonomien på en kurs mot en langsiktig dårligere liksom, likevekt, et dårligere sted enn den ellers ville ha endt opp. For eksempel da, så sier han jo det at den krigsskadeerstatningen man avkrever Tyskland i Versailles, den vil så mange, mye misere da, og skape en sånn grobunn egentlig for misnøye i Tyskland, at Keynes krediteres omtrent med å spådde andre verdenskrig, ikke sant? Så hans hovedbekymring med hans argument for å ettergi krigsgjeld her og nå, det er ikke bare at vi skal liksom verdsette tyskernes liv nå mer enn tyskere i fremtiden, det er det at tyskere i fremtiden også vil ha glede av, vil få et bedre liv hvis vi ettergi krigsgjelden her og nå, for det vil skape en sunnere økonomisk utvikling, og det er liksom, tenker jeg, litt sånn underkommunisert, at det er mye av det samme argumentet egentlig han har i general theory. For også der er han opptatt av det av hvordan økonomi kan bite seg fast, liksom, i en sånn langsiktig, dårlig likevekt, da, hvor en stor andel av befolkningen, for eksempel 10% av, går arbeidsledig. Og så sier han det at du gjennom da, å sette i gang liksom, statlige investeringer og
och skapa det som är som den multiplikatoreffekten som det kallar det, ikke sant? Alltså föra till det att skapar då den sån gåartad spiral där folk får jobb och så ökar de förbruket sitt och så ökar man näringsliv investeringarna sin på svar på detta förbruket och så vidare, sätter fler i jobb, fler kan öka förbruket, att du då också bringer ekonomin över i en ny och bättre likvikt där det är högre produktion och högre sysselsättning och högre levestandard. Så för Keynes så här kan man ju vara uenig, ikke sant? Många av de som argumenterar för austerity vill säga att det funkar, ikke sant? Men för Keynes så gör det Keynes tror det funkar sånn. Så för han är det på något sätt inte någon sån då har du heller inte den liksom trade-offen då mellan idag och i framtiden, för han vill säga att motkonjunktur är bra både på kort och på lång sikt. Det är också sån skicklig sån win-win situation som Keynes har många, han är en väldigt optimistisk ekonom, det måste man kunna kunna säga. Jag har fått ett spørsmål här i chatten. Vet inte mulighet, men alltså vad tror du han hade ment om Bitcoin som världens reservvaluta? Alltså så en slags digital banker. Ja. Det syns är lite artigt för att du har snackat mycket om eller sån när vi har och att så du twittrade så att när du att du turte knappt visa dig med när Keynes boka med för att den stod så lavt i kurs i Bitcoin land eller Keynes stod så lavt i kurs då, men den här boken hoppas jag kommer till så skyet i kurs. Men det är ju riktigt att eller det som är lite paradoxalt är ju det att i den graden att man inte ser Bitcoin, ikke sant, att man ser att den här fördelen med Bitcoin är det att du då skapar något som är uavhängigt av en enkel liksom nation sin intresse, ikke sant, för att i Keynes världen så är det sånt att man liksom man ska koordinera valutapolitiken netto för det är så bra att alla andra land blir avhängiga av att följa dollarn eller pund eller en sån dominerande valuta, för det är inte säkert att detta land handlar till hela världens bästa, särskilt om detta land inte är Storbritannien men USA som Keynes ju är lite skeptisk till. och då lanserade han då den idén där med sån världsvalutabankord där som alla såna mellanvärner där mellanland ska göras i. Och där är motivationen lite samma då. Så detta liknar ju på en måte, så liknar ju bankord och Bitcoin där på den måten att det är en övernationell valuta, på den måten det inte liknar är ju att bankord är ju då en ren som politisk konstruktion som är då hvor, som är styrt av de länder som är med i detta den här clearing unionen då eller pengefondet. Men poängen med Bitcoin är nettopp det att det ska vara långt från både nationella politiker och de utsendingene de eventuelt måtte utpeke da. Ja, det skal være umulig å influere på Bitcoin på den måten. Altså, men det er jo en interessant tanke, og særlig da i dagens situasjon med handelskrig, USA, Kina, det er ingen tegn på at den vil forsvinne. Kanskje tvert imot blir enda sterkere. Og det er klart, amerikanske dollar har jo et hegemoni i verden i dag. Kina vil vel neppe sitte i ro og se på det hegemoni. Vi ser jo også tegn til at Kina vil vise mer muskler økonomisk. Og, i den situasjonen så kan det jo være interessant å se på Bitcoin som en global reservevaluta. Altså, du kan tenke deg Bitcoin som en slags oppgjørs mulighet for oppgjør i global handel. Det er ikke nødvendigvis at du skal sitte på Bitcoin. Du bruker Bitcoin mellom den felles globale valutaen alle kan handle med. Ja. Nei, og jeg tenker at her svarer jo på en måte. Det er interessant, for at det som er litt interessant med Bitcoin, da, synes jeg, det er jo det at det er en, og som også kanskje kan gjøre det liksom vanskelig å forstå, da. Det er jo det at Bitcoin gjør mange forskjellige ting. Ikke sant? Fordi det kan fungere som en sånn en reservevaluta eller en oppgjørsvaluta, ikke sant, som da ikke er kontrollert av et enkelt land. Og her så er liksom Bitcoin og Keynes er litt på linje da. Det kan være ønskelig da at du har noe som ikke er styrt av liksom rene nasjonale interesser, ikke sant? Og så har du Bitcoin som hva skal jeg si, som på en måte som lager da for verdier, ikke sant? Og der er jo nettopp fordelen for Bitcoin vil være at man har ikke noe som myndighetene kan ikke skape inflasjon i Bitcoin, ikke sant? Det er denne guldstandarden, men den biten vil nok Keynes være veldig kritisk til, for han vil ikke mene at det er rimelig at det er en del av økonomien som skal være helt sånn utenfor vår kontroll. Da, hvorfor er det sånn at man skal
Og det skriver han også, hvorfor er det sånn at man skal liksom beskytte rentenisten da, og den som har penger, ikke sant, på bekostning av den som har gjeld, eller den som, altså jeg har sett, en ting er liksom arbeidstakeren, men også gründerne da, ikke sant, for en gründer så er det jo stort sett en fordel at du kan ta opp lån, og så vil liksom lånet falle i verdi, ikke sant? Mm-hmm. Så der vil nok ikke Keynes liksom tenkt at bitcoin løste det han mente var et problem da, ikke sant? Bortsett fra sånn hyperinflasjonssituasjoner da, da vil han heller ha liksom andre løsninger på det. Og så er det tredje at bitcoin i dag fungerer som et spekulasjonsobjekt, ikke sant? Er lov å si det? Ja. og hvor valuta, ikke sant? Og hvor valutakursen da svinger ganske mye. Og da kommer jo liksom bitcoin liksom inn igjen. Da får du jo en del av de samme problemene da, for så vidt med bitcoin som du får med nasjonale valuta, ikke sant? Det hadde jo Keynes likt da, han var jo en spekulant. Sånn. Ja. Spekulasjonsobjekt er jo... Han var ikke helt sikkert av penger i bitcoin. Han putta jo penger etter å ha skrevet en lang sånn... en hel bok da, han argumenterer til at man liksom skal etter i krigsgjelden til Tyskland og så videre, at det, hvis ikke det skjer, så vil det lage en krise i, så vil det indusere en krise da, som vi føler til at også pundet etter hvert faller i verdi. Så gamblet han masse penger for at pundet skulle falle i verdi. Og så tappte han, for at britene, de var liksom mest anhaftige enn han hadde gjort, og så han tjente masse penger på å skrive bok, og så gikk han nesten konkurs, og tappte masse penger på vennene sine også, som han investerte for. Så Keynes ville sikkert ha satt penger på bitcoin, som ja, typ nok, ja. Forsøkte å skrive dem liksom ned da, i sånne kommentarartikler i Financial Times. Det tror jeg man kan lett se for seg. Men så er det også, skal vi se, da var det et spørsmål til. Ja. Hva skal til for at norsk media skriver mer utfyllende opplysende om bitcoin? Ikke bare kursutvikling, spekulasjon, kriminalitet, og alle disse her standard myten og ja, mye, det er mangel på kunnskaper, og det er jo derfor vi har dette kurset, og vi trenger flere kurs. Men hva tenker du om bitcoin i økonomifaget? Det var en diskusjon i, en bitteliten diskusjon i Krono, der dekan på Indøk i Trondheim snakket om, fikk spørsmål om ikke bitcoin både inn i, om ikke de skulle tilby kurs i bitcoin. Og hun lo jo litt og sa, ja, det blir jo det samme som at vi skal ha et kurs i amerikanske dollar. Bortsett for at det da ville vært en god idé å ha et kurs i amerikanske dollar. Ja, vet du hva? Jeg tenker at det hadde vært kjempebra. Fordi at akkurat der, nå er det ganske lenge siden jeg var ferdig utdannet økonomi, det var jo i 2000, så jeg skal ikke si noe om... Jeg kan ikke si at liksom ting er akkurat sånn som det er da, men det kan du si at akkurat behandlingen av penger da, i økonomifaget, det tenker jeg i hvert fall jeg opplevde da, var veldig teoretisk, ikke sant? Det er på kurs, ikke sant? Hvis du går der, det er forskjell på hva du lærer, ikke sant? På gjennom faget liksom, og hvordan man studerer det i akademia da, så jeg skal ikke si at det er like teoretisk der, ikke sant? Der skriver du sånn som Barry Eichengren da, som skriver om dollar og øvd og sånt, ikke sant? Men i selve faget så kan penger få en litt sånn teoretisk og skjematisk behandling da, når du blir utdannet i det, og der tror jeg nettopp det å se liksom, lære mer om konkrete valutaer og hvordan de virker, ikke sant? Og ofte virker på mange måter utenfor teorien, ikke sant? At dollaren er ikke bare liksom et byttemiddel. Dollaren er også et sted du lager verdier. Det er et spekulasjonsobjekt. Det er en ting som ofte har en egen kurs, ikke sant? Det er en hemmelig kurs som går liksom under den offisielle kursen i land som har bundet valutaen sin, ikke sant? Det er et middel for hvitvasking og kriminalitet i mange land, ikke sant? Mye av det som også kanskje bitcoin beskyldes for er jo også relevant der, så jeg tror for eksempel et kurs i bitcoin der ville ha vært kjempenyttig, fordi det ville ha fått den til å tenke mer igjennom. Det er i hvert fall derfor jeg synes bitcoin er ganske spennende da. Fordi det får deg til å tenke igjennom en del av liksom forutsetningene for andre valutaer, og liksom hvorfor gjør vi det på dette viset, ikke sant? Hvorfor har vi inflasjon? Er det noen gode grunner til det? Ja, det er kanskje det, vil jeg si. Men du blir tvinget til å stille spørsmål i det minste. Sånn. Jeg vil jo påstå da at bitcoin har faktisk gjort sitt til at en del myter om penger, altså en del spørsmål om penger har kommet opp igjen.
Og det jo ikke så mange, så altså, en myte jo at staten lager pengene våre. Det jo det private som lager pengene, det en ting. Det ikke innskott som skaper lån, det omvendt, sant? Altså, slike myter har jo på en måte levd uten å vært utfordret. Jeg vil påstå at bitcoin har aktualisert slike spørsmål, og slike spørsmål jo viktige for å forstå pengenes rolle i samfunnet. Absolutt, og det tenker jeg så bare det tenker jeg vil være en grunn til, for, til å ha det på en måte inn. Og så inn på utdanning så det også et spørsmål her, hva liksom er akademias interesse for bitcoin? Da tenker jeg kanskje det at en vei fremover da ville vært å studere bitcoin litt mer kontekstualisert og empirisk. Ikke sant? Akkurat som dette Keynes-sitatet in the long run we're all dead. Ikke sant? Det mange sånne in the long run we're all dead uttalelser i bitcoin-miljøet som jeg tror kanskje økonomifag kan speile litt mot. Da, ikke sant? At man sier at bitcoin er kjempebra fordi at det er uavhengig av staten. Ikke sant? Det er en sånn... Det er på en måte en uttalelse som kanskje ikke en påstand som kanskje ikke vil være like sann i alle sammenhenger, og hvorfor er det så viktig at liksom, ha penger uavhengig av staten i Norge liksom, det funker jo ganske greit, vi har lav inflasjon, ikke sant? Men som vil være, den lille bitcoin-boka åpner jo med noen sånne eksempler, ikke sant, på hvordan man for eksempel blir en person som vel blir utestengt, ikke sant? Det er en sånn kinesisk sånn chattetjeneste som også er et sosialt medie, hvor du også lar mange betalinger gå overfor, ikke sant? Etter at hun har hatt kontakt med en som har sagt at han har røyket hasj eller kjøpt hasj eller noe sånt, ikke sant? Og det er et godt eksempel da, på en kontekst, ikke sant? Hvor det å kunne ha et betalingssystem utenfor staten vil være veldig, veldig nyttig, eller positivt da, på mange måter, ikke sant? Og så det jo mange andre eksempler på at, i for eksempel, særlig kanskje i utviklingsland, at det at penger kan dras utenfor staten er veldig negativt, fordi det gjør det at pengene forsvinner, ikke sant? At det ikke blir skattelagt, og at du får da, det problemer med noen veldig rike enkelte individer, ikke sant? Og lutfattige statskasser. Så igjen så tror jeg at man liksom vil kunne tjene litt på å studere litt, liksom, hvordan funker bitcoin i Kina? Hvordan funker bitcoin i et land med hyperinflasjon? Hvordan, ikke sant, det ikke, du spør hvordan, hva, liksom, hva tenker Argentina? Hvordan funker det Argentina, som har mange sånne erfaringer opp og ned med hyperinflasjon? Vil det, bitcoin fungere liksom stabiliserende der? Hvem er det som kjenner på at man kan holde pengeverdien stabil, ikke sant? Er det småsparerne? Er det storsparerne? En av de Thomas Piketty har jo fremhevet, ikke sant, det er hyperinflasjonen mellom krigstiden som er en ganske positiv ting da, fordi det tok knekken på de store formuene i Europa. Kan man si at det er positivt eller negativt, men det er i hvert fall et annet sånt utslag da, enn den småspareren, ikke sant, som vi hører om i starten av den lille bitcoin-boka. Ja. Begge deler er jo sant. Ja, nei, jeg tror du har helt rett. Bitcoin er mange ting for mange folk, og kontekst er viktig her. Bitcoin er ikke en ting. Men det er klart at i dagens internetsamfunn, så er det jo det er meme, altså, penger er blitt meme, eller meme er blitt penger, så det er så mange, like, ja, Keynes ville vel kanskje ha likt det. Han var jo på en måte en retorisk mester og like one-liners, så han hadde kanskje sett pris på dagens meme-kultur, han. Jeg tror han trivdes på Twitter, liksom. Nei, og så håper jeg at det hadde... Og så var jo Keynes da, som alle andre så sleit. Altså, alt på den tiden, som alle akademikere, så sleit jo Keynes med å rydde tid til å liksom utvikle de lange teoriene, ikke sant? Ikke bare one-linerne, så det jo han liksom prøvde å lage seg sånne skriveferier da, på landstedet sitt, for å utvikle for eksempel da, sitt forslag til en sånn internasjonal... pengemyntenhetunion da. Ja, enda mer aktuelt. Det er et spørsmål om han bare ville sitte og twitte da, eller om han ville liksom fått skrevet tunnel theory og sånt. Ja, si da. Du, jeg kunne tenkt meg å fortsette en time til, men jeg kan dessverre ikke da, så derfor blir det en annen gang, og jeg håper det blir en annen gang, så jeg vil si tusen takk for at du stilte opp, skulle gjerne ha snakket enda mer. Det er så mye spennende i dette landskapet.
Men Ja, dette nei, vi får kan vel i være. hvert fall konkludere med det at Keynes og bitcoin er liksom en god match da, for å diskutere økonomi, om de kanskje ikke er sånn verdens nærmeste venner innenfor den økonomiske teorien. Det var en fin konklusjon. Takk Ok, for den. Da takk får for at du, jeg fikk komme. takk for i dag. Takk skal du ha. Ha det. Ha det bra. Da får vi fortsette med neste time. Jeg vet ikke hva de tenker om intervjuet med Maria Berg-Reinhardsen. Jeg tykte det var skikkelig interessant. Kunne godt ha holdt på en time til minst. Jeg tykte konklusjonen din var spesielt bra. Altså Bitcoin og Keynes er en bra kombinasjon, fordi det får oss til å stille en god del grunnleggende og viktige spørsmål. Og på sett og vis i Keynes i ånd, han stilte jo, det spørsmålet i Keynes reise som er interessant, er kanskje ikke alltid svaret, men med spørsmålet du får fram. Så ja, dette blir jo da også lagt ut både på Canvas og på YouTube i ettertid. De vil se det på nytt. Og så må jeg må jo reklamere for siste boken til Maria om Keynes, de politiske konsekvensene. Det som jeg ikke fikk nevnt om Maria er jo at hun har jo for det første skrevet flere bøker. Hun har fått Språkrådets språkpris i 2018, så en ting er at hun skriver om interessante ting, men hun skriver godt. Det er kjekt å lese, så anbefaler absolutt. Og den forrige boken hennes heter Reisen til Bretton Woods, så det handler selvsagt mye om, mest om konferansen i Bretton Woods 1944, men også der og konteksten, det som leder opp til det, de ulike delegaterne, diskusjonene undervegs, ja. Det et kapittel om det i den siste boken også, men det selvsagt mer utfyllende i den som heter Reisen til Bretton Woods. Anbefaler begge de to hvis de tykte dette var interessant.